Jeg heter Even Ruud, og jeg forsker blant annet på forholdet mellom musikk og identitet. Altså, si meg hvilken musikk du liker, og jeg skal si deg hvem du er. For å finne ut mer om det, så har jeg samlet inn selvbiografier og fortellinger som folk har om sitt forhold til musikk. Dette har jeg reist litt rundt i verden med også, og holdt seminarer. Blant annet en gang så var jeg i Brasil, i Rio, på konservatoriet. Og da var det mange mennesker som kom fram og en og fortalte om historiene sine, og ga eksempler på musikk som hadde betydd mye for identiteten deres. Og den musikken kjente jo alle i salen, så ble veldig mye allsang og veldig, veldig fin stemning. Men jeg ble veldig sliten etter hvert, så da ville de gi meg sukkertøy og sjokolade for å holde dette her i gang. Og når jeg var ferdig, så ga de meg gjerne en CD-plate. Så jeg kom hjem fra Brasil med en svær bunke med brasiliansk musikk. Så det ble en veldig inspirerende opplevelse for meg å formidle dette her videre og fortsette å forske på det området.